sommerferie, ass. Deilig for norske nordmenn, men jeg lover deg. Ikke deilig for oss utlendinger uten penger. Oi, Mehmood! Slutt å leke filosof og kom deg opp! Hei! Mange av oss pakkisbarna blir produsert for å slave for foreldrene våre. Oi, Mehmood! Fire helmen og kolde chili. Vandren for blå i basjen sin. Ræva til pappa koster meg all selvrespekten jeg har bygd opp gjennom 13 lange år. Jeg kom til Norge for å gi deg bedre liv. Derfor du skylder meg massasje. Jeg får nok av skrekk i familien min noen ganger. Herre, jar. Forti. Hva er det? Hva skal du nå? Hva er det? Hva er det? Narve! Ali gir meg sykt mye stress nå. Like rosa, kapo negla. Han sier han er kæv og... What? Oi, hvorfor har Gud laget meg sånn da? Sånn hva da? Det ikke passer. Skjønner dere litt hva jeg sliter med, eller?